Có thằng nào chạy ra phố rồi? Chú? Ha, iyi ki gönlü. Den uskuyor bak tefeye. Ta ki korktun. Sen o kjørene er rett da. Men hvis jeg hadde vært... Ja, kjørene er nå. Få se. Hvis jeg hadde vært i den bilen... Går det? Ja. Jeg har lovet 1000 tips, kan jeg få det? Denne båden gikk ikke noe varbro, han knakk skorstein og alt som var. Hele skorstein og hele masta bak og foran var han også masta knakket. Bah, on va